Verdens beste ressurser. Fantastisk talent. Rett innstilling. De beste hensikter. Uten god ledelse er det til ingen nytte. Å utføre det som trengs, å være den gode lederen, krever intelligens, integritet, disiplin og rett trening. Den gode lederen er ikke bare en utmerket soldat. Lederegenskaper påvirker alt, også det sivile liv. Det er alltid behov for ekspertise og kompetanse. Laget trenger en dyktig lagfører. Alt avhenger av god ledelse. Og alt avhenger av en god lagfører. Er du denne lederen? Vil du bli lagfører? Da, hvor vi trenger deg. Vil du være klar?